toma, Freya, toma. Bella.
Yayında lan. Hadi kalk. Han lader jo, han som kommer nå. Sveipa vi. Thank you.
hvert fall får ikke opp igjen. Jeg kommer seg opp igjen, han der. Ja, det er Vågan. Jeg går ut ennå. Snart over halvveis. Ja. Mm-hmm.
Hva sa du til deg? Ja, jeg sa det i sted, hun er her i kjøkken. Ja, hører alt når jeg vet det. Fyll fyr i panna. Ja, forsiktig, jeg vil stinge. Det må være jævlig å få den her blått opp, ja. Det er det siste jeg har sett. Jeg fikk noen ny sår ut. Kartleseren har jo faen meg sitter og nyrøyk. Mm-hmm.
Det er gutta boys, det. Jeg satt av kjæringen borti, vet du. Den går ut. Jeg gikk da så fast i noe. Querido.
Stikk ned og hjelp henne, da. Thank you.
Så ikke det.
da? Det var litt artig å se bilen stå her også. Nå er bort å trekke! Nå få fart da! Kom igjen da! Fly på!
Oi, oi, dette går til helskotten. Han var nedfølt han. Det så gøy, ja. Tar du opp for filmer, så... Skal jeg filme? Bare film ned mot han. Se på hålen, den går altså selv. Ja, den går nå. Så bare filmer du ned mot han. Jeg gidder ikke å løpe, men jeg kan fly med Hallo? Skjedde det endelig nå? Da satt jeg jo ikke noe feil i det. Thank you.
der backvind her. Fikk du med den, eller? Skår, sier jeg. Det ikke bare vi, tror du? Kommer, kanskje, så. Har ikke sjans, bare vi på den. Ja, det kan du si. Men vi greier dere, faen, ikke bare vi å få dere opp, eller? Vi greier. Thank you.
mange der. Det er en av BMW-ene. Det tror jeg Immingen der som ligger. Det var den så jeg